Hello everyone and welcome to my brand new television series. This is the pilot episode, and be warned, many of you have already seen this video. You remember my first running waters episode when I went to Langfoss, the sixth highest waterfall in Norway, 612 meters. When I filmed that episode, I did it first in English and then I did it in Norwegian because I thought that would be a great pilot to show the television people. And when I got back, I edited a Norwegian version as well as the English version. But in order to kind of keep it a bit more concise and straight to the point, I decided not to split it in two like the English version and just combine the 2 days into one video. A lot of the dead space has been removed from the video, so it's a lot shorter. It's been edited down from 28 minutes to 14, I think. No, sorry. I can't remember the length of it. Around 14. So it's a much stricter video now. That being said, I really hope you enjoy it. And next week there's a brand new episode coming out. So if you like it, be sure to subscribe to the channel and give it a thumbs up. All right, take care and enjoy the episode. The pilot episode of my new show with the brilliant name Bildejakten, which means hunt for the image. Det ligger mye arbeid bak hvert naturbilde, men det også mange flotte historier, og disse historiene har jeg hatt lyst til å fortelle lenge. Jeg går ut I all slags vær, noen ganger det planlagt, andre ganger på impuls, men det én ting alle disse turene har til felles, nemlig jakten på et bilde som klarer å gi andre et bilde på akkurat det jeg følte der og da. Klarer jeg samtidig å inspirere andre litt til å pakke sekken, dra og jakte bilder, da mye av jobben gjort. Mitt navn oddbjørn, kamergutt, landskapsfotograf, og dette Bildejakten. Helt siden jeg har vært liten unge, når vi har kjørt på vei til hytta med meg og familien, og vi har kjørt forbi Langfoss, så har jeg lurt, hva på toppen av den fossen der? Og I dag skal jeg finne ut. Rett bak meg nå, akkurat der, Langfoss. For de som ikke vet det, Langfoss et av Norges største fossefall. Det 612 meter. Det finnes en tursti langs, som jeg cirka en tredjedel oppover nå. På toppen der, ifølge kartet mitt, så skal det være et nydelig lite vatten. Det står ikke nydelig lite vatten på kartet, men jeg tror det det. Og der skal jeg slå leir. Jeg har med telt, jeg har med stormkjøkken, jeg har med mat, jeg har med fotoutstyr, og planen min at jeg skal ta bilder av Langfoss I solnedgangen. Så har jeg en plan for soloppgangen, men den må jeg ta etter hvert, for jeg må vite mer hvordan landet ser ut der oppe før jeg legger den planen nøyaktig. Men jeg har en liten plan, så jeg gleder meg voldsomt til å komme opp på toppen. Fantastisk utsikt, våren kommet, og det nydelige grønnfarget overalt. Det et litt så utkikkspunkt her, så jeg tenkte jeg skulle bare ta en liten svipptur innom og få litt mat og ta en nærmere kikk på fossen, mens jeg har et utkikkspunkt I forholdet mitt. Det mye kraftigere enn I år. Smeltevannet på vei. Dette skal bli tøft. Dette en bekk! Hæ? For et fantastisk show! Jeg kan ikke være her for lenge, for jeg blir allerede blitt klissvåt. Men jeg ser et par bilder her, så jeg har lyst til å prøve. Det første jeg ser, den flotte bjørka gjennom der. Så jeg skal prøve å leke meg litt med den. Zoomer litt inn med lange linser. Så, jeg skal prøve det. Nå dette. Ok. Alt vått. Linser vått, klene våte, så jeg må jobbe raskt før jeg begynner å fryse.
Så jeg har forflyttet meg rett opp I høgget. Det litt mindre vatten her, så jeg slipper å bli helt gjennomvått. Jeg har tatt frem den lange linsen, og jeg har zoomet inn på en bjørk som står bak fossefallet. Så jeg bruker den som hovedfokus. Og jeg vil at vannet skal piske inn fra venstre side, og kan gjøre bjørken litt sånn diffus. Men jeg vil fremdeles ha den klar, så jeg bruker et polariseringsfilter. Jeg har fokus direkte på bjørken, så dette skal bli spennende å se om det blir fint. Barn leker best. Det tydeligvis noen andre som har hatt denne ideen før meg og har lagt en ildsted ferdig og bakken her tørr. Perfekt å slå opp telt. Ingen problem. Så la oss bare komme I gang og gjøre det, og så kommer vi til Langfoss. Men først, slå opp telt. Så her det. Her startpunktet for Langfoss. Det ganske tøft, for han mye lengre enn jeg trodde, for han begynner her oppe. Og så går han langt nedover. Før han stuper ned. Og nå skal jeg bevege meg bort på kanten, men jeg skal bevege meg veldig forsiktig, fordi jeg kjenner at beina mine slitne etter stigningen, og jeg har ikke lyst til å falle her, så jeg skal bare ta det kult. Se på utsikten da! Det det sykeste. Dette var flott. Jeg klarte ikke å dy meg. Jeg bare måtte ned litt lenger ned for å komme nærmere. Men jeg fikk ikke tatt noen særlig fine komposisjoner derfra, synes jeg. Men ikke bekymre deg, mamma. Jeg ganske trygg. Det helt fantastisk. Jeg vet ikke hva jeg kan si. Jeg har ingen ord. Du på toppen av verden. Rett og slett. Toppen av verden. Det var gøy det. Jeg har aldri vært så nærme Langfoss. Jeg har aldri vært på toppen av Langfoss faktisk. Det var fantastisk. Det var majestetisk. Jeg sulten.
Så jeg skal gå back til campen og få meg noe mat, rett og slett. Lage meg noe middag. Jeg skal ikke gå tilbake til fossen og ta den I solnedgangen som jeg hadde opprinnelig planlagt. Det var risky nok som det var nå. Jeg skal ikke blande mørk inn I dette her I tillegg. Så jeg skal heller gå for et panorama. Solnedgang, panorama. Åkerfjorden og fjellene I Etne bortover. Så det min plan B. Når du skal fotografere solnedgang, så lønner det seg ofte å være litt tidlig ute, sånn som jeg nå. Nå var jeg jo egentlig 6 timer for tidlig ute, men når jeg gikk fra teltet oppåt her, så hadde jeg cirka en time til solen gikk ned. Og det jeg har funnet da, det at imellom to fjell her, I en slags V-form, der går solen ned. Så jeg har stilt meg inn her nå, og jeg bruker lange linser, 100-300 mm linser. Jeg bruker bare 100 mm zoomen, så jeg har liksom ikke zoomet noe mer enn 100 mm. Og det ser egentlig veldig fint ut. Veldig fine farger. Så vi tar med det bildet. Rett før jeg skulle legge meg, så kjente jeg at det begynte å bli litt kaldere I været. Bålet døde ut, og så slukket jeg det, og så gikk jeg inn I soveposen. Bestemte meg for å sove med klærne på, krøp sammen og prøvde å få varmen I meg. Etter hvert så begynte det å blåse, teltveggene begynte å blaffre, og det kom masse vind, og det var... Masse lyder, så jeg hadde litt problemer med å sovne. Men til slutt så gjorde jeg det, og så ringte klokka. Jeg hadde ikke lyst å stå opp. Jeg hadde faktisk ikke det. Men jeg tenkte, hvor ofte det på toppen av et fjell I Etne og får sjansen til å se soloppgangen. Så jeg bestemte meg for å ta på meg skoene og ta på meg bukser og springe ut her på kanten og se ned på Åkerfjorden. For et syn! Vel verdt det! Og hvorfor gjør jeg ikke oftere? Etter jeg kom hjem fra morgenfotograferingsrunden min, så lagde jeg meg noe frokost, og så gikk jeg rett og la meg igjen. Og jeg sov som en stein for 4 timer, og når jeg våknet opp, så det dette jeg kunne se ut. Det fantastisk. Men det to ting. Det ene at jeg snart tom for mat. Det andre at jeg ikke har med fiskestang, for det tenkte jeg ikke trengte. Broren min hadde digget dette her, så jeg må ta med han neste gang. Den siste tingen at jeg har ikke mobildekning, så jeg må komme meg en plass så jeg kan få ringt kona mi. Så det høyt på gjøremålslister for dagen. Så akkurat nå skal jeg bare drikke opp kaffen min, og så pakker jeg, og så begynner jeg nedturen. Eller nedstigningen. Thank you.
dette var plassen jeg startet å filme, hvis jeg ikke husker helt feil. Og det virker som en ganske fin plass å slutte å filme nå. Tusen hjertelig takk for at du så på. Takk for denne gangen. Ta vare på hverandre, og så ses vi mens vi jakter på neste bilde. Ok, ha det fint.